Dagens kamp går i Manglerudhallen. En tragisk ishall, men for all del. Manglerud har egen ishall, og det skal man selvfølgelig sette pris på, selv om hallen liten. Hallen ja, skal vi si, ukomfortabel. Kan du si såpass som at garderoben faktisk ligger i et annet hus, i huset ved siden av. Så spillerne må skifte i nabohuset, og må gå med joggesko. Og full drakt fra nabohuset og inn i hallen her før de tar på seg skøytene. En litt tungvint løsning, men det fungerer jo. Spennende å se hva Stjernen har for seg i dagens kamp. Har et nytt navn på lagoppstillingen. Jon Olsen er spiller nummer 16 i dagens kamp. Har så langt ikke vært på isen. Her er Morten Finstad som har en stor sjans, men Stiv Allmann i Manglerus mål. Han sitter der han skal og tar unna. Ingen forandring her i de to første rekkene for Stjernens del. Jonas Larsen spiller sammen med Henrik Huskoven og Morten Finstad. Og det Lemir og René Hansen som bekk her. Paul Hjelmundsen står i mål i kveldens kamp. Her det nok et forsøk mot Stiv Allmann, men Stiv Allmann har for vane å storspille. Så det ikke enkelt å score på den mannen. Så kontrer MS. Albrecht. Inn foran. Ja, der det hårfint. Men Kravtsjuk jobber bra. Rundt egen kasse. 5 minutter passeres, fortsatt 0-0. Lemir, Anne-Stein Lars Jakobsen. Ja, et dekka skudd, og den holder på å snike seg mellom skinnene på Stiv Allmann. Men han rekker akkurat å klemme opp. Og dermed fortsatt 0-0. Ørjan i droppen. Ja, vinner MS den. Ja, flott av Pål. Sklir en meter ut og går nesten ut i spagaten og holder det skuddet. 10 sekunder igjen av perioden. Trond rekker å få en avslutning. Skyter, men Stiv Allmann har ingen problemer med å styre unna. Og der perioden slutt. Periode som også ender 0-0. Det begynte veldig tregt, men perioden har tatt seg opp etter hvert. Og det gjelder for begge lag. Det har vært en del sjanser begge veier. Men både Paul Hjelmundsen og Stiv Allmann har spilt bra. Særlig Stiv Allmann har blitt satt på flere prøver, men dyktighet kombinert med at skudda fra stjernespillerne kanskje ikke har vært all verdens, så fører altså det til at perioden ender uavgjort 0-0. Stjernen vinner skuddstatistikken 12-5, men det vinner man ingen kamp på, så sant man ikke skårer. Det var første periode. Vi straks tilbake med periode nummer to. Ja, Rune tar den. Er heldig å få den fram til Lars. Men rett i hansken til Allmann. Ulf Ellingsen. Ikke... Ei, ei, ei! Ikke surrer bort i noen feilpassninger i egen zone, skulle jeg akkurat si. Og så gjør han det akkurat samtidig. Breivold slenger frøkken inn, og Pål stopper han. Ulf Ellingsen får en ny sjans. Ja, fortsatt dårlig passning. Andre gangen Ulf. Og denne gangen ender det med forferdelse. 1-0 til MS. Etter feil i egen zone. Man får betalt for feil man gjør i form av baklengs, og MS tar ledelsen 1-0 etter 6.38 i periode nummer to. Skjer ikke noe i midtsonen. Der kommer Finstad. Han klarer å få den til Henrik. Nå skyter i stolpe. Fint angrep. Klokker en stolpe. Jonas, Henrik, som bommer. Finstad. René Hansen. Ja, flott Jonas, men han får pucken på backhand.
Så ska Stjärn spela med en man mer på isen I ytterligare 2 minuter. Vi ser om vi kan få till något mer framöver än det vi gjorde vid förra anledning. Då fick Stjärn 4-1 skudd men den nådde aldrig fram till mål. Finstad, Albrecht skjuter men där är det fritt fram för Allman att se var skuddet kommer ifrån och då tar han det. Ja, då går i alla fall pucken lite snabbare. Och då kommer chansen då. Tydligt att de har blivit eniga om att spela pucken fortare nu. Trond, Lars Åkon I mål. Så enkelt är det. Pucken må gå fortare från man till man. Och då är det ingen som är bättre än akkurat dessa fem som är ute på isen. Och det så vi är så fort gjort var det. 15 minuter och 16 sekunder och Lars Åkon utlignar till 1-1. 10 sekunder igen. Och då sker det inte mer I den här perioden, för där är perioden slut. En period som också ender 1-1. Skåring för stjärnen med Lars Håkon Andersen I powerplay. Och äntligen så kom powerplay igång. En touch och därmed så blev MS helt utspilt. 1-1 alltså efter 2 perioder, en okej period för stjärnens del. Även om man gjorde en del grove fel bakover på isen. Så var det en del positivt framöver. Vi bara blir kvitt I så fejla bakover. Så kan detta bli en riktigt hygglig föreställning efter vart. Vi är strax tillbaka med periode nummer 3. Då är vi igång med den tredje perioden, ställningen 1-1. Så vi ser om stjärnen kan gripa tag I detta här. Börjar bra, men dessvärre på Krautschuks skudd var det ingen som klarade att få styra in pucken. Lite Krautschuk har haft en bra kamp så långt. Har helt klart en stigande formkurve. Och det är offside. Finstad I droppen. Jarle Friis. Ut til Knut Valby som ikke klarer å få ut pucken. Henrik. Finstad. Ja, Lemir kommer igjennom. Han får ikke skutt. Ja, gir seg ikke. Henrik. Men Stig Wallmann rekker sideforflytningen. I stedet er det Knut Valby som kommer. Lemir ser ikke hvor pucken igjen. Kommer stjerne I stedet. Nei, Jonas og Finstad som ikke blir helt enige om hvem som skal gjøre hva. Ett och ett halvt minut ut I periode nummer 3, ställningen 1-1. Ja, Fato Andersen som inte får iväg passningen. Ja, det är lite slurv I försvaret. Fredrik Jakobsen skjuter och pucken är bak Wallmann, träffar insidan av läggskinnet till Stig Wallmann. Och det var en ära på snek sig in, men Stig Wallmann är god och heldig och klarar att få pucken undan. Trond Magnussen, men får ikke nok kølle under pucken. Det hjelper Lars Håkon, Ørjan. Han holder inne, men Stig Wallmann klarer å få opp. Om det en arm eller et ben, han får opp og får stoppa skuddet til Ørjan, som var litt for nærme kassa.
Och så fortsatt 1-1. Den är ett bra byt för första reka så långt. 2 minuter och 4 sekunder in i tredje perioden. Helt klart att Stjärnan har tagit mer initiativ nu i denna tredje perioden. Vi ser om vi kan behålla det. Örjan Tron kommer på backhand och väljer att snu. Har ett gott backhandskudd Tron. Skårar flera mål med det år. Albrecht, nej, vanskelig puck som spretter ut i mitten. Krautschuk. Örjan. Får to man på seg, mistet farta. Trond. Ja, fint inn foran. Og der Lars Håkon kaster seg fram. Og skårer sitt andre mål, Stjernens andre mål. Og Stjernen i ledelsen. 2-1 etter 2.47. På passning fra Trond og Ørjan. En flott skåring hvor Lars Håkon kaster seg fram. Og liggende på isen, mer eller mindre, så styrer han pucken i mål. Og Stjernen får betalt for initiativet. Og 2-1 altså, før 3 minutter passert. Stjernen har gått i ledelse med 2-1. Skåring spiller nummer 13, Lars Holton Andersen. Assistert av nummer 28, Trond Andersen. Og Paul Ørjan Løvdal. Finstad. Vi ferdig med å dra seg gjennom. Stiv Allmann får ikke kontroll på den. Og så har vi en avventende utvisning. På en MS-spiller. Det Jarle Friis som skal ut 2 minutter. For hva? Jeg så ikke dommertegnet. Magnusen spiller nummer 12, Jarle Friis, for 2 minutter for charging. 3-0-1. 3 minutter og 1 sekund, Stjernen skal spille powerplay. Håper vi får det samme kjappe, fine powerplay som vi hadde forrige gang Stjernen var en mann mer. Da skårer han nemlig Lars Håkon. Som har pucken der, inn til Trond. Albrecht. Finstad. Ja, vi i gang med direktespillet. Lars Håkon får den sjansen igjen. Men denne gangen sitter Stiv Allmann og tar skuddet som kommer langs isen. Så kanskje prøve å få skuddet opp i lufta. Sikte høyere i målet. Vinner Ørjan droppen. Albrecht. Finstad. Lars Håkon. Ørjan. Albrecht. Ja, dristig passning. Men Ørjan tar den. Trond til Ørjan. Albrecht. Ja, holder inne. Fint. Finstad. Jaha, det fint gjort, men ingen scoring. Ja, fint til Lars Håkon som får sjansen igjen. Ja, bra powerplay av Stjernen nå. Nå det bare en opplagt Stiv Allmann som står imellom Lars Håkon og en ny scoring. Ja, Lars Håkon klarer ikke å stoppe den passningen. Den tar René Hansen. Ørjan. René Hansen eller jobber der, men MS kommer ut med pucken. Nei, vi klarer å ta den tilbake. Nei, var ikke helt heldig der, Ørjan. 35 sekunder igjen på utvisningen. Trond Magnussen. Lars Håkon. Nei, det var Lemir, var det? Vi har byttet litt på mannskapet. Henrik. Rune Hansen til Henrik igjen. René til René. Og til Henrik. Men Allmann blokkerer. Thank you.
Rune Hansen, så MS fulltallig. Lemir. Rune Hansen. Ja, nære på å klare å snike til seg pucken. Kommer MS. Rune. Hadde seg Lars på venstre siden, velger å skyte selv. Så blir det retur. Men den klarte ikke Lars å få tak i. Så kommer MS i stedet, og Paul blokkerer. MS som vinner droppen. Han får en fin skuddsjans. Ja, Paul går ut og klarer å ta den. Har vi første rekka på igjen. Trom. Albrecht. Ja, heldig å få med seg pucken et stykke i hvert fall. Lars Håkon. Kommer rundt. Fin passning tvers over, men dessverre ingen til å ta imot den. En misforståelse. Trom slår en feilpassning. Så har vi en icing puck. Henrik Finstad som ikke klarer å få tak i den. Den Hansen. Jonas Larsen. Ja, det var et lurt skudd, men det gikk til side for mål. Lemir. Finstad. Ja, faller rolig. Så ikke passningen like bra. Heide. Må Knut Valby vente litt. Skudd som Paul sitter nede og venter på. Bra jobba. Så har vi kommet til 7 minutter i periode nummer 3. Stjernleder 2-1. Bjørjan vist bort fra droppen. Rune Hansen. Har vi inne blandingsrekke. Ørjan og Rune Hansen og Lars Jakobsen. Rune ja, velger å skyte mens Stig Wallmann er med på den. Kommer Fredrik inn i stedet for Ørjan. Tredje rekke er komplett. Albrecht. Ja, Fredrik rekker den. Bøkken over vante. Ja, så ble det en liten misforståelse. Og så det nære på at MS får en sjans på blank. Ørjan. Lemir.
Abelse er Lars Håkon motsatt, men passningen blir vanskelig til Trond i stedet. Synnøk spilt den andre veien. Ørjan inn. Der kommer Lars Håkon. Denne Hansen. Ørjan. Vanskelig passning. Lars Håkon. Trond. Emir. På styrning, og den styres til side for mål. Så kan MS slå fra seg. Nei, Lemir klarer å holde den inne. Trond. Og det utvisning på en MS-spiller. Vi beholder pucken, avventende. Trond velger å skyte selv. Og der kommer utvisningen. To minutter for hekting vil jeg anta dommer Sørensen ta for. Det stemmer. 8 minutter og 40 sekunder inn i periode nummer 3. Stjerne er i ledelsen med 2 igjen. Vi ser nok et powerplay. Ja, Ørjan vinner droppen. Oppskriftsmessig. Albrecht. Ja, så har vi skapt litt problemer for oss selv. Albrecht. Finstad. Ørjan. Nei. MS kommer ut. Og så er det utvisning på det Finstad som får på hekting. Gjenstår det 1 minutt og 10 sekunder på MS utvisning. Det gjenstår 1 minutt og 42 sekunder på Finstads utvisning. Denne Hansen. Henrik får hjelp av Ørjan. Han med seg Lemir. Kommer MS. Jarle Friis. Ja, MS må ut i midten. Knut Valby, avanserte dragninger på Stjernens blue line. Krautschuk. Trond. Fint inn til Lars Håkon. Bruker krefter. Manglerud er fulltallig. Stjernen har halvt minutt igjen på sin utvisning. Ja, nære på at Trond klarer å gå imellom på den passningen. 19 sekunder igjen på Finstads utvisning. Albrecht. Klarer å få ut den, men dessverre litt for langt for Trond, som velger å gå på den allikevel. Stiv Almon. 5 sekunder igjen på Finstads utvisning, og Trond stjerner pøkken. Stjerner fulltallig.
Bra jobbet Trond der med en mann mindre på isen. Lemir. Nei, gjør det vanskelig for seg selv. Gjør det veldig vanskelig for seg selv der, Lemir. Bra jobbet René. Rune Hansen. Ørjan. Ja, følsom passning mot Rune Hansen. Passerer vi 12 minutter av tredje perioden. Stjernelid ledelsen 2-1. Men her kommer Jarle Friis. Og pucken til side for mål, heldigvis. Pål klarer å holde unna. Jonas Larsen. Ja, ubetenksom passning, men vi klarer å beholde pucken, Finstad. Så overtar MS. Og så har vi en utvisning på Finstad igjen. På tripping denne gangen. Det tror jeg første gang jeg ser Morten Finstad blir utvist to ganger etter hverandre i samme match. I samme periode. Med så kort mellomrom. Stjern med en var mindre på isen også, i og med at Morten Finstad sitter utvist. Kommer MS. 13 minutter passeres, 2-1 til Stjernen. Og Krautschuk klarer å få ut pucken. Godt jobba Peter Krautschuk. Peter som vel spiller en av sine beste kamper på stjernen så langt. Ja, Trond nære ved å stelle i stand igjen. Og en dårlig passning. Det går Pål ut på. Men MS og Jarle Friis, men da kommer Trond. Har med seg Ørjan, så kan vi kontre. Albrecht motsatt. Ørjan velger å skyte. Dårlig løsning. Albrecht var med på venstre siden. Ørjan skyter og har en spiller foran seg. Og pucken over vante. Icing. Gjenstår det 46 sekunder på Finstads utvisning. Vi jo straks ved 14 minutter av periode nummer 3. Stjerne i redelse med 2-1. Ikke noe trygg og god redelse. Men jeg sitter vel allikevel med en følelse at det ikke noe spesiell fare på ferde. Stjerne har hatt det meste av spillet i denne tredje perioden. Vinner i droppen. Krautschuk. En fin passning til Pettersen som ikke får med seg den. Den beholder pucken. 19 sekunder igjen på Finstads utvisning. Og så får Krautschuk en utvisning mot seg for farefullt spill med høy kølle.
Bjärnan spelar nummer 10, Peter Krasso, har 2 minuter för sig ställare. Tid 14.36. Vinner MS-droppen, Knut Wallby. Och där kommer Finsta in på igen. Stjärn med 4 mål på isen. Detta blir tungt. Spiller så mye med en mann mindre, så velger Paul å blokkere. Vinner MS-droppen igjen, Knut Wallby. Ja, det bra jobba, Ørjan. Får pøkken ut i midtsonen. Den står 1 minutt og 30 sekunder på Krautsjoks utvisning. Jarle Friis. Wallby. Tvers over mot Friis, men det går Lemire imellom på. Finstad. Skyter bara för att få tid att gå. Ett minut igen strax av Kravstorps utvisning. Även Merell skyter via Kölla till Lemire. Finstad. Helt ner till Stig Holmån. Och trygg. Lemire igen. Har gjort en god jobb i denna utvisningen. Lars Åkon. René Hansen är där, men MS-Pål är pöken inne. Alltså Pål Hjermundsen gör en fin räddning. 20 sekunder igen på utvisningen. Men MS har fortsatt presse. Försöker att komma sig in föran kassa. René Hansen. Ja, Paul Hjermundsen. Farlig styrning, men Paul fick ut en kroppsdel. Så har vi en utvisning på en MS-spelare istället. Akkurat i det Peter Klaus kommer in. Tripping. Knut Wallby er det som får 2 minutter, og så har det blitt tatt en timeout. Da vi ferdig med timeouten. 16.41 inn i perioden. Stjerne med en mann mer på isen. Men skuddet fra Albrecht når ikke fram. Finstad skyter. Styrning, men Stiv Allmann tar den. Stjerne altså med en mann mer på isen med at Knut Wallby sitter utvist 2 minutter. Stjerne som altså leder 2-1. Og vi har straks bare 3 minutter igjen av denne tredje og siste perioden. Trond Magnusson. Ja, Lars Åkon, men klarer ikke å treffe målet. Trond igjen, til Ørjan. Finstad. Direkte spillet som vi har snakket om. Hvor det? Som var så vellykka når Stjerne skåret med en mann mer. Albrecht. Ørjan. Trond. Forsøker å gå inn selv. Klarer ikke det. Eller han klarte det vel, men skuddet gikk til side. Trond. Albrecht. Må vi ikke klumpe oss. Finstad. Albrecht. Finstad igjen. Trond. Ørjan. Nå blir det veldig mye spill rundt og rundt. Det blir det dårlig med avslutning her da. Tvers over mot Finstad, men MS går imellom. Kommer Trond. Ørjan.
Ja, Sjåkon går inn på kassa. Finstad, Albrecht. Ørjan. Velger å skyte, og den går i mål. Her Lars Håkon som på å styre her igjen. Søker for underrummet. Og Lars Håkon Andersen skårer sitt tredje mål på kvelden, tror jeg. Og passning fra Ørjan Løvdal. Eller om det var Ørjans skudd som gikk direkte inn. Jeg tror det var Lars Håkon, det får vi straks høre. Jeg står under to minutter når Lars Håkon altså skårer sitt og stjernens tredje mål. Da ble MS selvfølgelig fullt av li. Knut Valby, mannen som satt utvist, forsøker seg mot Paul Emilsen, men det der var jo som å plukke modne epler. Klokka står på 18.25. Der står det også at stjernen i ledelsen med 3-1. Så bytter stjernen for sent. Ørjan må ut og sette seg igjen. Og vi inne blandingsrekke. Vi har Finstad, vi har Rune Hansen og vi har Henrik Buskoven. Lemir og René Hansen. Ja, Finstad får den, men klarer ikke å komme forbi. Det er MS som får dårlig tid, så kan vi undre om vi tar ut målvakten ganske snart. Kommer Ørjan. Bare dumper ned pøkken Finstad. Spretter gærent i vante, men Finstad får den allikevel. Skyter. Allmann tar den. Henrik blir dyttet unna. Så kommer MS. Knut Valby. Nå holder pøkken. Er inne i siste spilleminuttet. Så det skjer noe, så må Allmann gå nå. Det gjør han ikke. Blir stående. Og MS bare gir fra seg pøkken. Henrik. Albrecht. Lars Håkon. Han skyter, men Stig Wallmann har ikke alt for store problemer. Det under et halvt minutt igjen. Der dommeren blir hjelpelig. Der skulle han ha blåst for offside Redland, men det gjorde han ikke. Ørjan. Ja, dårlig passning. Eide går imellom. Det går over ende, og der to minutter på Henrik. På tripping. Eller det Krautschuk som får? Det det. Jeg trodde det var Henrik som fikk. Og det viser det altså at det Peter Krautschuk som får to minutter for tripping. Der står det 11 sekunder av tredje og siste periode. Stjernen i føringa med 3-1. De siste 11 sekundene skal MS spille med en mann mer på isen. Nerell, Even Nerell. Nå ikke fram med skuddet. Finstad går imellom. Ørjan Løvdal. Og MS har tatt ut målvakten, men Ørjan bommer på det. Kommer målet, men det gjør ikke noe, for der kampen slutt. Og Stjernen har slått MS 3-1 i en kamp som ble bedre og bedre for Stjernens del. Første periode var ikke bra, annen periode noe bedre, og tredje periode var vel den beste av de alle. Forholdsvis bra periode for Stjernens del. Kan ikke klage når laget vinner 2-0. 15-4 til Stjernens skuddstatistikken, og den sier egentlig alt om tredje periode. Og vi må jo fremheve Lars Håkon Andersen som nok en gang skårer mange mål, skårer alle mål da. Tre stykker. Veldig bra Lars Håkon, men hele første rekka spilte bra. Men vi kan jo ikke klage uansett.
Laget gjør en ok match og slår MS programmessig, får vi vel si, for det vel ikke meningen at Stjernen skal tape for MS, selv om de gjorde det I Stjernehallen. 3-1 til Stjernen altså. Cecilie Syversen og Rolf Storvall.